Hei, Halvor her, ordfører i Nissedal og ordførerkandidat for Nissedal Arbeiderparti. Det nærmer seg kommunevalget igjen, og jeg håper at du har tenkt å bruke din rett den 14. september. Jeg håper også at Nissedal Arbeiderparti kan være et alternativ for deg. For oss vil satsing på skole og Nissedalsskolen være det viktigste området de neste 4 årene. Vi ønsker å utvikle en fellesskapsskole. Der, samme hvilken skole du kom inn i, så vil du føle at du er i Nissedalsskolen. Vi må ha et bredere samarbeid mellom skolene. Vi må bruke de gode kreftene der vi har de, til fellesskapets beste. For Nissedal Arbeiderparti er selvfølgelig også barnehage en viktig sak. Og det vil også være en viktig sak de neste 4 årene. Vi har et unikt godt tilbud i Nissedal. Det skal holde fram. Det skal faktisk også utvikles videre. Du skal levere ditt barn i en barnehage i Nissedal og vite at når du henter henne eller han på ettermiddagen, så er han full av gode impulser og har vært i et trygt og godt miljø. Næringsutvikling, det er en viktig nøkkel for at vi også skal lykkes i årene som kommer. Vi må ha et sterkt og vitalt næringsliv i Nissedal kommune. Og da må vi som kommune være en viktig medspiller for å spille på lag med næringslivet. Vi må utvikle næringslivet enda mer. Vi må satse på å ha god infrastruktur. Det er nøkkelen til at vi skal oppnå et av våre viktigste mål, nemlig å ha folk buans i Nissedal også i framtida. Vi vil ha flere. Vi vil ha flere småbarnsforeldre. Vi vil ha flere hus. Derfor er satsing på boligbygging og tilrettelegging av kommunale tomter også svært viktig for Arbeiderpartiet. Det mener vi også at vi har vist gjennom de 4 årene vi nå har sittet med stolen. Da håper jeg virkelig at du benytter retten din den 14. september og håper at Nissedal Arbeiderparti kan være et alternativ for deg. Godt valg og takk skal du ha.